vi skal... vi har fått tak i fire staute karer. I hvert fall en del av dem. Og de skulle da starte et band i Alta, og det vet man, det er ikke så enkelt i de her dagene. Fordi at tidligere så var vi, for 10 år siden så var det telt opp faktisk 12 band i Alta som spilte på fester forskjellige. I dag så er det veldig vanskelig å få tak i folk på forskjellige instrumenter da. Og etter gjentatte forsøk på å få tak i klingklinga, få tak i mann på slagverk, og mann på sologitar, mann på keyboard og en mann på rytmegitar, så ble det da vel til dels gitt opp. Så det eneste som ble igjen da, det var en helvetes haug med bassgitarister. Men skal man tjene penger og spille og til øl og sånn, så må man jo bare få til, og det er vel det som er meningen i kveld. Bass, gitarist, bass, kameratene. Vær så god. Repertoaret, gutta. Og den ligger antageligvis helt der borte. Helt, bare gå enda. Gå bare enda lenger bort over dit. Den plan. Der du kom tilbake, ja. Flott. Det må han få applaus. Han klarte det og gikk tilbake umiddelbart. Ja! Da han fant repertoaret. Det her var en staut. Sånn. Ja. Ja, du skal spille bass, ja. Ja. Men du skal ikke spille full, du spiller bass. Ja, da vil jeg være den store gleden av å introdusere det nye bandet i Alta. Bassgitarist, basskameratene. Og vi har da til venstre, helt der borte, på bass, Geir Jonas! Til helvete, jeg trenger ikke å spille så mye. På bass har vi Tor Bang. Ja! Ja, stopp! Bestandig når man skal introdusere, så er det en fryktelig flæring med solo, og man skal imponere. Stopp! På bass, Ivan Jonas! Ja, hold! Oi, mannen fra Øveralta, født 1956. Konto nummer 75750506445. Gift, 3 barn. 1 utenfor og 6 utenom. Spiller bass i 15 år i forskjellige band. Og har en Honda hvit Civic. Og har akkurat bygd seg nytt hus. Har... Og det er nok, ok.
Den tar vi en gang til, gutta. Den skal bestående være siste. Nei da. Her står det en sang til. Ja, vi må nok det, vet du. Ja da. En sang til. Hva? Ja, stå i ro, ja. Jeg skal stå. Jeg skal vente, jeg skal gjøre litt. Skal jeg begynne?